Hva er problemet vårt? Vi har en webside. Når vi bruker de søkeordene som våre kunder eller brukere vil bruke, så kommer ikke vi opp helt på topp av Google. Vi kommer langt nede, så nummer 340 eller 4915 eller et eller annet sånt. Vi vet at ingen vil lete så langt, så ingen finner oss på Google. Det er uheldig. Så nå er jobben vår å gjøre siden vår mer viktig for Google, så vi kommer høyere opp. Tatt en fallback her er å kjøpe sponsored link. Det må vi betale for per klikk, eller per visning alternativt, hvis det er søkeord som ingen er interessert i. Men vi vil søke å gjøre det her gratis. Hva gjør vi da? Ok, ikke velg et navn for produkter eller selskapet som aldri er kjent på nettet. Det er for eksempel mange selskaper som heter SAS. Men de er blitt etablert lenge før nettet kom. Men det er veldig dumt av deg å lage selskap til et SAS i dag, for det er ingen som kommer til å finne deg. For de finner bare konkurrenten, eller den kjente SAS. Hva sa ord velger de som søker til deg? Vel, Google og Yahoo og andre har noe sånn statistikk over søkeord. Men vi kan sette oss ned og tenke. Og så kan vi spørre folk, du får finne vår sportsbutikk, hva sa ord vil du da bruke? Og så må vi passe på at vi får treff på de ordene. Men søkemotoren gir hjelp, setter opp både annonser og å legge inn stikkord. Slik at du vet, for eksempel, du kan her på informatikk og si hva altså andre ord folk bruker å søke til informatikk, og så kan du putte de ordene opp som sånne keyword på din side. Tester, nytt til brukerne, hva slags ord bruker de. Har du en fysisk butikk, så kan du se hva det folk spør om. Spør de står i butikken, eller la oss si det var posten vi skulle fikse opp. Spør de på postkontoret, hva er det folk kommer her og spør om? Hver gang så har du en undersøkelse, så hver gang noen løper en uke spør om et eller annet på postkontoret, så registrerer de hva de spurte om. Og det er i hvert fall svar du må putte på websiden. For du regner med at de som går på postkontoret og spør, de vil kanskje da også forsøke å finne svar på websiden. Ja, enkelt og klar språk inkluderer synonymer blant søkeordene dine. Om ingenting annet virker, så kjøper du annonser. Det koster penger, men virker. Målrettet reklame. Brukeren har et mål. Brukeren søker på informatikkstudier. Sponsorlinken vil da vise til Molde eller Bergen eller hvor det er. Så reklamen er med på å oppfylle brukerens mål. Mye av den reklamen vi er vant med, den er støy. Ting som kommer i postkassen, kommer i alle postkasser. Det er interessant for noe, uinteressant for andre. En reklame i et blad kan være interessant for noen, uinteressant for andre. Treffprosenten for reklame i postkassen og aviser andre steder, som masse korsbånd, er liten. Men på Google kan vi ha veldig høy treffprosent. Skriver du digitalkamera, kommer det reklame for digitalkamera. Skriver du sydenferie, kommer det reklame for sydenferie. Sant? Vi kan tilpasse reklame til brukerens mål. Det er den store fordelen med Google. Det er derfor Google tjener så mye penger. Vi må ha tekst på siden. Hvorfor det? Vi må fortelle Google at de ting finnes. Vi må ha god oppbygging av sidene, slik at Google kan søke gjennom strukturen. De gjør det selvfølgelig automatisk. Men hvis vi har god oppbygging, så finner de andre sidene. Gode tekster og linker, det er viktig for Google. Så vet han hva vi går videre til. Link til hovedsiden hele veien gjennom, for det kan hende Google finner en intern side først, og da må vi fortelle dem hvor hovedsiden er. Legg inn linker i pressemeldinger og så videre. Så overalt der vi bruker nevner firmaet vårt, så kan vi putte på www.firma.no. Og så en ting til. Vi må ikke skjule informasjon bak passord. Og der har jo norske undervisningsinstitusjoner, nesten alle kurs i Norge ligger inne i en studentportal eller front der bak i passord. Den informasjonen finner ikke Google. Så det er kontraproduktivt å ha passord på sånne system. Du må ha passord på noe, du kan ikke at Google får lov å gå inn i min internettbank og finne ut hvor mye penger jeg har. Men jo mer så åpent, jo bedre er det for Google, og jo mer sannsynlig er kunden dine finner deg. For andre til linke til oss. Si at du er et lite firma
så leverer til Statoil. Veldig fint hvis Statoil kunne ha en link til våre leverandører og linke til deg. Da ville din siden bli prioritert fordi Statoil linker til den. Vi regner med Statoil da en side som kommer høyt opp på Google. Så hvis du kan få sider som har godt omdømme til å linke til deg, så er det viktig. En god webside vil også bli linket til etter hvert. Gode URL-er, ikke skift. Det dummeste du gjør, se her. Høgskolen i Molde har gjort den tabben, Universitetet i Bergen gjort den tabben, og mange andre. Og vi også, i Turbokforlaget. Du har en link. www.molde.no/studieplan2013. Og så har du laget en ny studieplan 2014 for det neste år. Det er den som vi bruker nå. Det er den vi skal bruke til neste år. Det er egentlig for 2014-2015 da, egentlig. Og denne her er 13-14. Den er i bruk nå. Mange går inn på den. Den blir brukt mye. Høy prioritet hos Google. Så kommer vi frem til neste vår. Da vil vi at den skal komme først opp på Google. Men det gjør den ikke. Det er den som kommer opp på Google. Fordi den sa, det her er null treff, denne her. Så den kommer langt, langt nede på listen. Feil her, som veldig mange har gjort og høyskole har gjort, det er at du legger Køggen studieplan der. Så nå vet Google om den. Høyt prioritet. Det er mange som bruker den studieplanen. Og hva gjør du til neste år? Du legger inn den nye studieplanen der. Tar du den gamle og ligger i noe som heter studieplan 2013. Hva skjer da? Den kommer øverst opp, den kommer lenger ned. For det er til den siten, det er den filen Google linker til. Da er det selvfølgelig viktig at det nye innholdet ligner på det gamle innholdet, men det vil du gjøre når du gjør den studieplanen. Så da slipper du at det er den gamle siden som får høyest prioritet. Det oppdaget vi også i Bergen. Vi søkte på informatikk UiB, og da fikk vi gamle sider. De lå der, men hvorfor kom de opp først? Jo, fordi at de var mest brukt, selvfølgelig. Sant? De nye sidene var ikke brukt enda. Så du må tenke når du lager filstrukturen for firmaet ditt, at du passer på å bruke sånne generelle ord der du skal endre. Så for eksempel på turbok, så hvis vi ønsker at siste boken skal komme og presentere, så kan vi enten legge den på første siden, turbok.no, eller så kan vi legge den som ikke turbok.no Trondheim, men turbok.no siste bok. Så legger vi hele tiden inn siste boken der. Sant? Spre URL utover, ja, så mye du kan. Ta et eksempel på turboken nå. Vi kom langt ned på listen med søker som turbok Molde eller bare turbok. Og så det vi gjorde var at vi la ut en del turer på nettet vårt, komplette beskrivelser, og så har vi til Molde kommune, dere kan linke til oss, og så har vi til Misund kommune, link til oss, og Aukra kommune, sånn her er det turer i Aukra, ferdige turbeskrivelser. Og så fikk vi, som jeg sa før, NRK, når de laget sånn intervju med oss med ny bok, så laget en reportasje, og så fikk vi han Gunnar Sandvik til å skrive www.turbok.no, sånn mer her, det var relevant. Men NRK linket til oss var viktig. Og som jeg også sier, linket til min fra min side på Høgskolen i Molde, den har jeg hatt der siden 1993, det er en høyt prioritert side, så de jeg linker til vil få høyere status. Og så linker jeg til meg selv. Da prioriterte Google-siden. Så nå tror jeg, i hvert fall en stund siden jeg har testet, det er ikke så forferdelig viktig for oss, men så da, vi kommer opp til den opp allerede der. Jeg tror Molde da. Øverst. Så vi trenger ikke betale for å være der, for vi er her likevel. Så det fikk vi til ved å gjøre absolutt alt det der. Det er såkalt lovlige teknikker. Da skal vi se litt på de neste kapitlene.
Ja, igjen så foreleser ikke alt. Mobil databehandling, det er det store nå. Jeg leste nettopp i Dagens Næringsliv at mobilbank begynner å bli brukt mer og mer. Det er flere som bruker Facebook på mobil, fra mobil enn fra PC. Og det er gjort mulig ved at vi har fått lettere datautstyr, som vi kan putte kraftige maskiner inn i små telefoner. Det er lettere i vekt. Trådløse samband, som har fått ganske høy båndbredde. Og bedre skjermer og tastatur, og mer avanserte mobiler. Så en ny mobiltelefon er jo en kraftig datamaskin. Og så er det ting som er viktig. Jeg har lurt på hvorfor jeg har kjøpt noen nettbrett som jeg aldri har brukt, så jeg har bare gitt videre. Og jeg leser ikke mail på mobilen min, og jeg bruker heller ikke banken på mobilen. Og så tenker jeg på, hvorfor gjør andre det? Men det har noe med, om du er, som vi har snakket om før, veldig viktig, om du er konsument, det er en som leser, eller produsent, en som skriver. Nå er vi selvfølgelig, vi er i begge disse rollene, men når jeg skal lese mail, så nesten all mail, så skal jeg gi et svar. Og det svaret skal ofte inkludere kanskje et dokument, sant? Et svar at vi størrer seg. Det er ikke bare sånn hei på deg, type e-post. Det er sant, kan du se på dette problemet her, sant? Vi i Osø Metall, sånn og sånn. Og da må jeg inn og studere programvaren, og så må jeg gi et svar. Så jeg må ha tilgang på å produsere disse mailene mine, tilgang til hele mitt eget arkiv. Og da vil jeg ikke sitte og fikle på en bitteliten skjerm, når jeg skal finne ut feil i programvaren, eller muligheter for å lage nye ting og lese bruksanvisninger. Så når jeg skal produsere svar på de mailene mine, da vil det være på kontoret mitt, det er to store skjermer og et godt tastatur. Derfor er ikke poenget min, det hender at jeg blar gjennom e-posten for å se om det skulle være noe viktig, men nesten alt krever et svar, så det ender opp med at du må gjøre det to ganger, både når du er ute og reiser på mobilen og når du kommer på kontoret. Så jeg velger å gjøre de tingene på kontoret. Men hvis vi har en annen type e-poster, mer sånn hei på deg, korte e-poster, mer konsumentrollen, så begynner sånt mobil, nettbrett og sånne ting, blir vi egnet utstyr. Så man sier at PC-salget dropper, så helt naturlig, for før var det bare ett svar på de to her, det var PC. Men nå har de fått muligheten til, å lage et skille her, de bruker PC som før, de kan klare å gjøre jobben med mindre enheter. Og så er det selvfølgelig litt med hva som det har med altså rolle, som her, men det har også med arbeidssituasjon. Ja, forresten, jeg glemte å si det med søking, det er veldig relevant i forhold til eksamen. Dette også for en slags skyld. Arbeidssituasjon, ta en eksempel. Reiser 2 timer hver dag på tog. Da er det en situasjon der du er i stand til å bruke mobilutstyr. Så du er i en situasjon der et mobilt utstyr er greit å ha. Og det er veldig mange som utnytter reisetid i dag. Sant? Det er en stor fordel for, kan du si, for det å reise kollektivt, er at hvis du kan jobbe, sant, du har 1 time hver dag til jobb, men hvis du da leser mail, sitter med en PC eller en mobil og jobber der, så får du gjort, det er en del av arbeidsdagen din å reise til jobben. Så jeg ser også at når jeg skal surfe på nettaviser, så er jeg i den rollen. Da synes jeg at det er egentlig lettere å bruke, sitte i stolen med mobilen fremfor å gå bort til PC-en og bruke den. Så bare skanne nedover en nettavis. Se på noen overskrifter. Men som mobil, helt klart mulig, og selvfølgelig den store fordelen med mobil, er at du har det hele tiden på deg. Så kommer det en mail til min PC nå, så vet jeg ikke om det, men kommer det en SMS, så hører jeg at det kommer en SMS. Jeg synes den var ganske god.
Det er jo sånn det er blitt. Mange nettløsninger, GSM, BAP, GPRS, 3G, 4G, det er altså en teknologi i utvikling. Og vi har radiosamband, som er stadig viktigere, for fortsatt koster det en god del med datatrafikk. Og se hva Telenor, det er egentlig rart at det, Telenor går sånn på børsen. Men hvis du ser på Norge nå, så er telefon og SMS er blitt nesten gratis. Det er noen hundrelapper i året. Jeg tror ikke folk kan... De stadig har sånne bredbånd eller sånne telefon som skal ringe meg for nye abonnement, og så ser jeg at altså, så lite jeg bruker telefonen min, og så lite jeg betaler, så det er nesten ikke så det lønner seg å ringe meg og få meg til å skrifte, altså. Det kan ikke ligge noen fortjeneste i det. Også, men selvfølgelig, datanettrafikk er fortsatt ganske dyrt. Men så er det at det er jo VLAN overalt. Og sånn en modern telefon, jeg er på høyskole som kobler han seg inn, ned på flyplassen kobler han seg inn, for sånn er det UROM, som er det universitetenes nettverk, det er det på UNET, har det på alle flyplassene. Og når jeg hjemme kobler han seg opp med trådløse nett, altså uansett hva du er, så henger han på trådløse nett. Så jeg har skudd av mobil datatrafikk på min telefon, i et abonnement som gjør at mobil datatrafikk er ganske dyrt da. Men jeg trenger det ikke. På stort sett så er du innenfor VLAN-området. Flere typer enheter, mobiltelefon, personal digital assistant, det var et ord man brukte før. Det var en avansert mobil nettbrett. Det er egentlig på vei ut. PC bruker vi nettbrett. To varianter, de som bruker vanlig bakgrunnsbelyst LCD-skjerm av forskjellige typer, og de som bruker elektronisk papir. Som en Kindle. Fordelen, du har kontoret ditt der du er. Veldig nyttig for enkelte, kanskje mer marginal for andre. Det er ikke veldig nyttig for meg å være tilgjengelig ute fordi at jeg er for mye produsent når jeg er på kontoret. Men det avhenger av tjenestebudet. Streaming og musikk er en flott applikasjon. Film, folk begynner å se film på mobilen. Folk leser bøker på mobilen. Og igjen, hvis du er i en sånn rolle at du kjører med trikk og buss og tog, så er det en fin sted at du kan jobbe. Og da i stedet for å ta med en papirbok, så har du boken på mobilen. På mobil har det likevel. Enkle brukersent er viktig. Talestyrte systemer har de i USA. Talestyren virker dårlig på norsk. Med det her jeg tror på, automatiske systemer, vi skal komme tilbake til det i et av sluttkapitlet i boken. Det som Google Now gjør, og vi snakker om som personlig assistent. Og push-teknologi. Så hvis det forsinker seg på fly, så sender SAS med melding. De sender med melding om at flyet går om 2 timer, så de minner meg på det. Veldig greit. Av og til det er litt for lett. De får en melding flyet 5 minutter forsinket, får en ny melding flyet ikke 5 minutter forsinket. En gang, også når de skifter gate. En gang i Oslo tror jeg fikk 8 meldinger om stadig skifter gate. Så jeg tror kanskje de bør vente litt med å sende ut meldingen, til de er helt sikre på at de har kommet til riktig gate. Men det er greit å få den informasjonen, og du får den informasjonen uten å gjøre noe med det. En fristelse med ikke skru av telefonen når du er i luften, det er at da får du disse meldingene fra SAS. Hvis det er liten tid til neste gate, så pleier jeg å skru på telefonen med en gang vi har landet, for da får jeg vite om hvilken gate det er før, så jeg kan gå rett til riktig sted. De mest hendige enhetene er lette, men har små tastaturer og små skjermer. Og det er helt greit å skrive korte ting på en sånn mobilskjerm, men det er ikke helt egnet til å skrive lengre ting. Båndbredde kan være et problem. Batterikapasitet er et stort problem. De jobber mye med det, men problemet er at nye telefoner krever så mye mer strøm enn gamle. Jeg kjøpte en sånn billig Nokia et eller annet. Den har 2-3 uker med batteritid. Og så har den selvfølgelig mye bedre antenne, så du har mye bedre dekning. Så en smarttelefon, elendig antenne, bruker mye batteri. Det er ikke egnet å ta med på fjellet, så det tar jeg med meg den lille telefonen. Kostnadene. Selvfølgelig, hvis du har veldig mye data på telefonen din, så er det nok, kan det være stort tap å miste telefonen. Det er tap hvis det var viktige forretningsdata, så kan noen stjele det, men det gjelder for en PC også. Nå er de fleste av disse telefonene, selskapene, telefonsystemene, de tilbyr veldig gode backup-rutiner.
Så den Samsung-telefonen jeg har, hvis jeg er nær natt VLAN, så kobler den seg på VLAN og tar en backup opp til en sånn sky et eller annet sted. Så du har, hvis du mister telefonen, så kan du da kjøpe ny og få dataene tilbake. Enkle løsninger. Noen eksempler. Send SMS til banken. Skriv saldo. Det var nok til å få saldobeløpet tilbake. Du trenger ikke oppgi kontonummer, for de vet jo hvem du er. Så hvis du åpner for en sånn tjeneste, så kan de koble ditt telefonnummer til din konto, og så kan du få saldo. Kan du tenke deg SMS for sånne ting, og det er SMS-tjenester, men nå kommer jo mer proffetjenester enn mobilbank. Og det begynner å bli en god del betalinger som gjøres med en mobil. Jeg var hos Nets i Danmark, og de jobber mye med å lage sånne mobile løsninger. Nets er det som før var bankenes betalingssentral. De er veldig store i Norge, Danmark og Sverige. Og så er de i Finland. Men ideen er at du holder mobilen din opp til en sånn betalingsterminal, og så betaler du. Uten PIN-kode. Men så kan du også se på mobilen hva du har betalt. Mange muligheter for enkel betaling med mobil. Jeg mener jo at det de er, i stedet for å betale med mobil, så kunne man betale med kortet. Men når du har betalt med kortet, så kan du se på mobilen hva du har betalt. Så du bruker mobilen som en output-enhet, men bruker kortet forløpig. Push. I stedet for å be om informasjon, så får vi det her tilsendt automatisk. Og da er det selvfølgelig viktig at det du får er relevant. Ellers blir det bare spenn. Men det er relevant for meg når jeg skal ut til flyet og SAS forteller meg hva tilstanden er med det flyet, med små forsinker og sånne ting. Det kan bli litt mange meldinger, men alle relevante, så på en måte aksepterer du det. Og det er veldig kjekt å ha det på mobil. Det sier at nytte er det krevende å søke opp informasjon som fra mobil. Jeg kunne selvfølgelig gått inn på SAS eller Avinor, inn på Molde, inn og sjekket på avganger, og sett hva det statusen var for det flyet, men det tar tid. Det er mye enklere SAS sender meg en melding. Men ofte vet de ikke at de trenger informasjonen, at flyet er forsinket, så da sender de informasjon til meg. Men push-tjenester er helt superdupert. Kostnaden er marginal. Du bare ser på meldingen, sant? Koster deg ingenting. Men du må ikke bli spam. Ja, eksempler. Du får SMS fra banken. Lønnsinnbetaling. Jeg kunne tenkt meg mer av de her. Men jeg vil gjerne styre det selv. SAS, bilverkstedet, bil er ferdig, biblioteket sender SMS, universitetet karakterer. Hvordan er det nå i Molde? Får dere karakterene på SMS? Må dere ringe og spørre? Ja. Eller logge inn. Det er jo egentlig bare tull, for karakterer er ikke så private som man kunne... Det skulle være fullt mulig hvis du bare la opp et mobilnummer. I det øyeblikket karakteren kommer en gang du blir registrert, så får du SMS-en. Vi snakket om, vi brukte sykehuset som eksempel også. Sykehuset klager at folk møter ikke til teamet. Og det er sånn typisk sånn, bruk SMS så kommer folk. Minn folk på avtaler de har med SMS. Ja, vi krever at grunndata er der med høy kvalitet. Dette er viktig. De første, når SAS innførte det her, så det du fikk informasjon om, det var når flyet skulle gå i henhold til ruteplanen. Altså, hvis du har en trygt ruteplan, eller en ruteplan som ligger på nett, og det står flyet til Bergen som går 12.15, det regner med at det går 12.15, så fremt det ikke er noen forsinkelser. Hvis jeg får en melding klokken 11, om at flyet går 12.15, da forventer jeg følgende. Situasjonen var sånn klokken 11, at man mener flyet skal gå 12.15. SAS har altså ingen informasjon om forsinkelser per klokken 11.00. Men det er veldig forskjellig fra per den dato de satte opp ruteplanen, for det var i fjor en gang. Så når de sender meg mellom klokken 11 og flyet går 12.15, så forventer jeg flyet skal gå 12.15. Det kan selvfølgelig ha skjedd noe i mellomtiden. Det kan ha krasjet på veien til Molde. Ok, det skjer ikke så ofte. Det får jeg akseptere.
Men før var det sånn, de sendte en melding om ruteplanen, kom på flyplassen. Nei, det flyet stod i København, det var noe feil med styringssystemet, så vi måtte kjøre ned dit eller et eller annet sånt. Jeg var lurt på hvorfor de sendte meg klokken 11, den meldingen. Men nå har de fikset det. Så i det øyeblikket du sender meldinger til folk, så må du ha informasjon. Så de sier egentlig, på dette tidspunktet er det ingen grunn til å tro at flyet blir forsinket. Det samme når høyskolen går fra en sånn semestertimeplan som ble trykt og utgitt en gang i august, til en timeplan for hver dag, da må den være oppdatert. Og det er han jo selvfølgelig ikke. Og hvorfor er han ikke det? Nei, det er fordi at det finnes ikke noe godt system å fortelle høyskolen at den forelesningen blir avlyst. Så hvis jeg må avlyse en forelesning, så sender jeg en mail til dere. Jeg legger det inn i min forelesningsplan. Men fortsatt på høyskolen sitt system, så står det forelesningen går. Så i det øyeblikket du begynner å ha sånn forelesningsplan for hver dag eller hver uke, så må du ha mulighet til å oppdatere. Sant? Du gir fersk informasjon, men da må du også basere deg på et ferskt datagrunnlag. Og det betyr for eksempel at det ikke er nok å lage en timeplan per dag. Du må da si til de ansatte, her går dere inn, når dere skal avlyse, så gjør dere det her. Og det må være enkelt å gjøre, og da vil jeg ikke ha mitt eget system lenger, da bruker jeg høyskole sitt system. Men nå er det for tungvint, for jeg må sende en mail til de på høyskolen, eller ringe ned og si at den forelesningen på torsdag blir avlyst. Og noen ganger har jeg gjort det, og så har jeg sagt for eksempel, forelesningen på mandag blir avlyst. Ok, så har de tatt feil mandag. Enten forrige mandag eller en mandag lenger frem i tid. Så blir det enda mer rot. Så poenget er, her skal du gi beskjed hver dag om timeplanen, så må du ha et system å oppdatere timeplanen til hver tid. Så hvis jeg skal sende meg en melding klokken 11 om å fly går 12.15, så må de ha all relevant informasjon klokken 11. Vi aksepterer at det skjer noe i mellomtiden, men det er lite sannsynlig. Men da har de vet at hvis det flyet der skulle tatt av 10.45 fra Bergen, enda ikke tatt av, da vet de at det høyst sannsynlig blir en forsinkelse. Og da kan de sende en melding til meg om at flyet kommer tidlig til å gå 12.30. I det øyeblikket flyet tar av fra Bergen, så har de sikker informasjon, kan de sende en ny melding. Dette er veldig viktig. Bybanen i Bergen bruker som eksempel, for de har en helt moderne, helt ny, de har en flott tavle, og teller at neste tog går om 2 minutter. De venter 2 minutter, så er det neste tog om 0 minutter. Hvis toget ikke kommer, så er det neste tog om 10 minutter på neste oppdatering. Altså, den flotte tavlen til Bybanen i Bergen, den viser ruteplanen. Men siden det her er et nytt system med masse elektronikk overalt, en elektronisk tavle, så forventer du at den forteller når neste trikk kommer. Og det kunne de gjort. De kunne ha... Vi vet jo hvor trikken er henne. Så de kunne regnet ut. Og da kunne de sagt at neste trikk kommer om 3 minutter. Minus 1 minutt etter ruteplanen, for eksempel. Så det har litt med hva du forventer i dag. I dag forventer vi at vi har oppdatert informasjon. For det er din elektroniske tavle. Vet du hva gamle dager, og det hang en sånn papirlapp inne i dette her togskuret, så vil du forstå at den er ruteplanen. Den er ikke oppdatert. Ikke sikkert at den kommer når den sier. Det kan være forsinkelser. Men når det er elektroniske tavle, så forventer du at du får oppdatert informasjon. Og i dag er det fullt mulig. Ja? Du som i Stavanger har startet med en egen app der du ser hvor bussen faktisk er. Ja. Ja, det er en annen måte å gjøre det på. Det var et veldig godt eksempel, for det er 2 måter å gjøre det her på. Det ene er at du ut fra hvor bussen er, for du har en GPS, så regner du ut hvor lang tid det vil ta før den kommer til å stoppe. En annen måte er å fortelle at bussen står borti der, og du ser at det er kø hele veien. Så de har regnet ut at det tar 1 kilometer, det kjører vi på 2 minutter. Men så ser du med den farten her, så når bussen står helt der borte, så vil det ta 20 minutter før bussen kommer. Sant? Jeg har et eksempel. Nå stenger tollstigen. Det er informasjon som du gjerne vil ha på en webside. Sånn, nå stenger de hvert år, nå åpner de hvert år. Så går du til myndighetene og så sier de, nei, det kan ikke vi opplyse, fordi at det varierer. Sånn?
Nå stengte de den for noen dager siden, men det er mulig at de åpnet den igjen, for nå forsvinner jo snøen. Jeg skulle kjøre over Sierra Nevada i USA, en sånn fjellovergang. Og så fant jeg ut, nå er den åpen. Og stod det, det varierer, men her er data for de siste 10 årene. Og det jeg fant ut, veldig, det er litt sånn som du sier, du vet hvor bussen er. Da regnet jeg selv at i september var sannsynligheten veldig liten for meg stengt. En gang var den stengt i september, det var helt i slutten av september. Men i november var alle år unntatt ett var den stengt 1. november. Ok, hva vet du? Da kan du ta en sannsynlighet selv. Er det du helt avhengig av den forbindelsen, så vet du at du må reise tidlig i september. Hvis du snakker om at jo, men vi kan dra dit, og så hvis veien er åpen, så kan vi kjøre over på andre siden, så regner du med at du kan gjøre det i oktober, men ikke i november, sant? Så da kan du bare gi bakgrunnsinformasjonen, så kan brukeren selv tenke. Så har du gjort med trådstigen, de siste 10 årene har vi stengt sånn og sånn og sånn, vi har åpnet sånn og sånn og sånn. Og hvis du skal på ski her, på våren, og skal gå på Finland eller Alnestin, så ser du at 1. juni har nesten alltid vært åpen. Så hvis vi planlegger en tur i slutten av mai, begynnelsen av juni, så er vi ganske sikre på en åpen. Hvis vi planlegger en tur midt i mai, så er det hipp som happ. Men kanskje du skal dra midt i mai likevel, men så ha en sånn plan B tilfelle at trådstigen er stengt. Så i stedet for å fortelle folk at du ikke kan vite, så kan du si sånn var det før, og det samme med den bussen. Du kan forsøke å, hvis du er smart, så kan du regne ut hvor bussen er, avstanden som stopper seg der, gjennomsnittsfarten på bussen de siste 5 minuttene. Sant? Men det kan hende du bommer, for det kan hende at bussen kjører veldig sakte nå, for nå er midt inne i bygatet, men om 1 minutt skal den ut på motorveien, og da vet du går det fort. Sant? Men det er en måte å gjøre det på. Forsøk å regne ut, det andre er å gi deg bakgrunnsinformasjonen, så kan du selv vurdere. Og da kan du si, ja, men jeg vet at han, når han først kom så langt, så vi husker jeg fra i de andre dagene, at det tar ikke lang tid før han kommer. Sant? Eller, oi, det er jo åpenbart et eller annet galt bort i her veien. Alt står, så kan det ikke begynne å gå med en gang. Så poenget er, hvis du skal fortelle folk sånne meldinger, så må du ha grunndata, nøyaktig grunndata, men du har altså et alternativ å fortelle deg situasjonen. Jeg synes jo av og til nå, flyene i Tyrkia, det er streik, eller ulykker, eller dårlig vær, eller aske, eller et eller annet. Og så kommer Dagsrevyen intervjuer folk på flyplassene, vi får ingen informasjon, sier folk. Men de forventer jo at det er noe å gi. Men nå ser jeg at noen flyselskap er blitt litt, noe med litt klarere, men sier at dessverre, vi har problemer med avgang, sier piloten, det snør, og vi vet ikke hvor lenge det vil snø, men så lenge det snør kan ikke vi ta av. Så dette er usikkert. Vi kan risikere at vi må tilbake til gaten. Sånn informasjon har jeg fått, det er greit. Hvis det er forferdelig viktig for deg å komme frem, så kan du ringe og fortelle at det er usannsynlig at du blir sannsynlig. Det er helt avhengig av snø. Men du kan ikke alltid forvente informasjon. Det er ingen som vet når det stopper snø. Det kan hende de har fått beskjed fra meteorologen, det vil stoppe snø om 5 minutter, men ofte vet du ikke det. Og da kan du like godt fortelle den situasjonen. Sånn, du kan si at vi har ingen informasjon. Det er en usikker situasjon, vi vet ikke. Så ikke sikkert at du kan forvente informasjon, men har du informasjon så må du gi det, og du må gi det mest mulig nøyaktig. Dette er et veldig viktig poeng. For det gjelder jo, blir veldig aktuelt nå mens vi har mulighet til å kommunisere direkte med kundene våre hele tiden, døgnet rundt. Ja, her er et eksempel fra boken om push-teknologi. Og vi skal komme tilbake til denne forbindelsen som personlig assistent. Men jeg tenker at du har nettopp stått opp. Laptoppen eller nettbrettet ligger på frokostbordet. Dette er det du trenger å vite til om morgenen. Hva klokken er, hva slags dag det er. Litt om trafikken til jobben. Et bilde er jo litt samme idé når du får vite hvor bussen er. Du får se på trafikken når man flyter. Det kan være noe informasjon om det her, det kan være litt om været, det kan være litt om ting i huset, at denne fryseren din holder på å gå. Det kan være viktigste nyheter, det viktigste mail du har fått. Ikke all mail, men det viktigste. Første del av planen for dagen. Også når du kjører til jobben, så vil denne vise annen informasjon. I det øyeblikket du parkerer på jobben, så får du mer detaljert informasjon. Det er ikke det er så interessant hva som skjer hjemme, det er ikke interessant med transport. Hver er du allerede ferdig med, da vil alt sammen være jobbrelatert, sannsynligvis. Hva du skal gjøre på disse møtene du skal på og sånne ting. Så du kan hele tiden pushe det som er relevant i øyeblikket.
Formepuss. Vi unngår å finne ut hvordan vi skal be om informasjon. Vi unngår mange tastetrykk. Vi unngår telefonsamtaler. Vi får informasjonen vi trenger. Og informasjonen er skriftlig. Det er viktig. Altså, når jeg er på Gardermoen, så piper denne her telefonen, og det er sikkert en ny gate, men jeg gidder ikke se på den nå. Jeg leser videre i boken, men når det er en halvtime til flyet går, så ser jeg på hva som gate det egentlig var, for jeg regner med det var det som kom. Dette her, flott, nå kom vi så langt. Her skal vi snakke litt om dynamiske websider, hvordan vi bygger opp websider ved hjelp av skript. Sånn som det her, skal vi snakke litt om. For de av dere som ikke har programmering, så er det mer generelt, for de som kan programmering kan de se hvordan dette gjøres, så det er ikke noe sånn hokus-pokus det her heller. Men sånn, nesten alle websider i dag er laget av en datamaskin. Og det skal vi fortelle hvordan det skjer. Men det blir da på mandag.